Wanna walk up this morning?
bah, gay profil, mais là. Typique. Alors, là, pour le tir, à faute d'heure, là. Ama egen o yanma, yani mor. Yine sokan. Fırı bak o yan. Şimdi başka proje. Nasıl ne var su knal kleft o öyle pomer tanat. Fıtyan o yok, fırı stat o iş öyle mi ustan. İnsat. Livs var det jo, det er jo sånn som dette med å skal skaffe folk medisin, og samtidig så staten prøver å drepe folk, ikke sant? Jeg snur jo hele driten, altså. Med alle de tusen som jeg har klart å påvirke med olje mitt, sant? Plutselig har jeg fått så mye musikk opp i hodet mitt, så jeg har lyst til å spille. Hva var det nå igjen da? Tenkte på noen sanger. Der var den, ja. Jag kommer aldrig till att glömma det. Du gör livet mitt gott. Det är inget nytt så tacka Gud för det. Och då dagen är grå så maler du himmelen blå. Och när jag tappar mig Gud så klarar du alltid att få ting till att snu. Hade alla er i världen allt som däck hade ting var bra. Det är sånne sån som däck den är kloden bra.
lyst til bare ind og have mig. Jeg har lyst til bare at koble ud og koble ud til alle YouTube'erne og så finde på. Jeg må spørge dem for mig selv. Ja, hvad er det, jeg skal have? Jeg skal spille der. Så jeg har jo sånn energinivå som er kanskje 100 ganger sterkere enn veldig mange. Jeg må bare svare på den. Ja, stemmer. Dere sitter og ser på. Jeg hadde jo... Vent da. Jeg kunne se den her. Jeg ser ikke det nå. Altså, 45 meldinger da. Og helt drøs med telefonen. Altså, jeg har ikke gitt å sjekke noe som helst. Altså, det er sånn som jeg gir blaffen i prosideret ut. Så... tredimensionale ting som jeg klarer ikke å råde. Det er så mange som skal ha fatt i meg om dagen at jeg må nesten prioritere de som kommer på døra og... sånn at... nei, jeg skal ta etter kveld i noe, så... har jeg tenkt på det. Nå har jeg i hvert fall olje igjen som jeg har til en tur og dusjen i morgen. Jeg må bare sjekke denne. Å, denne face-ideen, den kledder med meg da. Jeg skal ta og justere den ganske fort. Jeg skal bare sitte på den. Vi snakker. Hei da.